Samene er urbefolkningen i Norge, Sverige, Finland og den nordvestlige delen av Russland. Og den tradisjonelle samiske bosetningen finner man lengst nord i Europa. Det samiske folk er delt mellom 4 nasjonalstater. Ingen vet nøyaktig hvor mange samer det finnes i dag, men man regner med en befolkning på ca. 80 000 mennesker. Samene har gjennom tidene levd av reindrift, fiske, fangst, jordbruk og handel. Samene kaller sitt bosetningsområde for Sápmi. Det samiske flagget ble tatt i bruk i 1986, og samene har en egen nasjonalsang. Samefolkets dag er den 6. februar. Da markeres det første nordiske møtet mellom samer. Det møtet fant sted i 1917. Samene er i dag en del av det moderne samfunnet. I løpet av kort tid har samene gått fra et fangst- og veidsamfunn med naturalhusholdning til en moderne livsstil og lønnet arbeid. Det er bare litt over 10% av den samiske befolkningen som i dag livnærer seg ved tradisjonelle næringer. Samene har tatt i bruk moderne hjelpemidler både i tradisjonelle næringer og i hverdagen. Tradisjonelle matretter har stor plass i den samiske husholdningen, og høsting fra naturen er fremdeles viktig.